Hei, hei! Supert at dere tar en sving innom kanalen min. Om dere har noen minutter ledig tid, kan dere bli med ut på beverjakt. Jeg har vært ute flere turer nå i vår for å titte etter og på bever, og ikke minst jakte bever. Følg med, så får dere se hvordan det går. Men før vi drar ut på beverspaning og beverjakt, vil jeg hilse på og si hei til gamle og nye abonnenter. Til de av dere som har abonnert på kanalen min nå i det siste, så takker og bukker jeg for det. Dere trenger ikke ta med myggmiddel, men husk sitteunderlag. Jeg kan spandere kaffe. Da drar vi. Denne videoen er todelt. I første segmentet skal vi noen turer ned i elva, skråstrekk bekken, for å spane etter og jakte på bever. I andre segmentet drar vi opp i heia for å sjekke opp beverbestanden. Da er mann og utstyr klare for beverjakt. Sekken er pakka, inkludert demper, og magasinet blir fylt opp med ilsinte Hornady SST. Lad våpen, sikre, og så er det bare å vente og vente for å se om beveren dukker opp. Jeg har vel nevnt det før, men våren er en fin tid, synes jeg. Personlig synes jeg det er den fineste årstida. Hver årstid har sin sjarm, men våren, det er saker. Snøen smelter og kulda slipper taket, og det blir liv i skauen langs jordkantene og utpå jordene rundt om. Trekkfugler, traner og grågås, som vi ser her, kommer flagrende tilbake etter spapoll i syden om vinteren. Rådyra trekker ut på jordene for å beite fersk og næringsrik groe. Det må smake fortreffelig etter slankekosten de har gått på gjennom vinteren. Tranene som vi så, de er hverken opptatt av fugleinfluensa eller koronavirus. De er tvert imot opptatt med kurtise og bryllupsforberedelser. Beverspotta må bare få orden på mann og utstyr. Hørselvern på. En meget skeptisk bever som vi ser. Aner ikke hvorfor, jeg lå 100 meter unna, og vinden var perfekt. Jeg skyter av prinsipp ikke bever i vannet. Jeg vet at mange gjør det, men jeg gjør det ikke. Det fører før eller senere til tapt bever, og det vil man ikke ha noe av. Beveren gjorde det rette valget i dette tilfellet. Den ville ikke legge til kai og gå opp på land. Og dette var faktisk det nærmeste jeg kom til å velte bever i bekken. Det viste seg etter hvert at disse bevera hadde sære vaner. De kom ikke fram før etter det var mørkt, og da er ingen mulighet for meg for å jakte på dem. Med andre ord, 1-0 til beveren. Men det var ingen panikk enda. Det var lenge igjen av jakta. Da var det å prøve seg på beverjakt oppi heia. Før vi drar opp i heia på beverspanning, så har jeg en såkalt shoutout å komme med. Dere må sjekke ut kanalen til denne karen. Han driver med rypejakt, revejakt og litt fisking. Han lager skjeverdige videoer, synes jeg. Det er ærlige og spontane kommentarer å høre, og minimalt med langdryg selfie-filming. Noe jeg personlig synes er en uting. Denne kanalen fortjener mer oppmerksomhet og flere abonnenter. Tommel opp umiddelbart herfra. Men nå drar vi opp i heia. På beverspaning. Som dere ser, så var det bra med sportegn, det vil si spiseplasser og markeringer å se opp i tjernet, så det var ingen tvil om at det var bever her. Spørsmålet var bare hvor mange? Sjefen i tjernet var allerede ute for å inspisere og markere reviret før jeg ankom grunnposten. Så denne beveren, skråstrekk bevera, hadde helt andre og mindre sære vaner enn bevera nede i bekken. Så her var det gode muligheter for beverfelling.
i motsetning til nede i bekken. Ny bever på gang. Må bare få justert inn mann og utstyr, så det klart for bever i bakken. Men så kom bondangeren da, gitt. Jeg fikk ikke til å dra dere. Det mulig? Har man skutt sin siste bever? Og jeg gjentar nok en gang. Det å filme og jakte samtidig, det ikke bra for jegermoralen. Man blir rett og slett bløthjerta. Når det sagt, så det heller ingen lov i verden som påbyr en å knerte hver eneste bever en får i sikte. Og forvaltningsmessig sett var det helt rett å rette ut avtrekksfingeren i dette tilfellet, da det kun var disse to beverene vi kjenner. Og disse to har finnet tonen såpass bra at neste jaktsesong det garantert flere enn disse to beverene vi kjenner. Og da kommer jeg sterkere tilbake. Jeg håper at dere synes videoen var skjeverdig, selv om det ikke ble noen beverfelling ut av det denne gangen. Men man har jo fått med seg en solid dose naturopplevelse og spenning av beverjakta. Kom gjerne med kommentarer, eventuelt tommel opp eller ned. Om dere abonnerer på kanalen min etter å ha tittet på denne videoen, så det helt gul. Ta vare på dere selv. Jeg takker for laget. Ha det bra.